Ja, hei igjen. Da er vi tilbake med en video om divisjon med desimaltall. Og da går vi rett på. Så vi setter opp et stykke, for eksempel 15,24 delt på 3. Jeg tar nå utgangspunkt i standardalgoritmen, altså standardmetoden. Det kan være lurt å lære seg den, fordi den er litt mindre omfattende i tid og omfang enn andre metoder, kanskje. Det er vel derfor det også blir kalt standardmetoden. Jeg liker å tenke på spillkort når jeg driver med deling, for jeg synes det er mye lettere å tenke sånn. Så da ser jeg på de tallene her borte. Vi begynner da med å se her. Og da kan vi se at hvis jeg har ett kort, så kan jeg ikke dele ut ett kort likt til 3 stykker, som er her borte, fordi at jeg har ikke mer enn ett kort. Det betyr at jeg må tenke på at jeg må ha nok kort å dele ut, så da kan vi egentlig tenke oss at vi har, ja, det blir litt klus her, at vi har like godt 15 kort. Altså da slår jeg sammen disse to tallene her. Hvis jeg har 15 kort, da kan jeg dele likt ut til 3 stykker, og hvor mange blir det til hver? Jo, det blir 5 til hver. Og så kontrollerer jeg tilbake ved å gange, fordi gange og dele er jo motsatte regnearter. 5 ganger 3 er 15. Og når vi sammenligner her, ser på differansen, så ser vi at det er ingen igjen imellom der. Det kunne det for så vidt ha vært, men i dette tilfellet var det ikke det. Så følger vi vanlig prosedyre for divisjon. Da kommer neste tall ned, 2. Men da må vi legge merke til en ting, fordi den toeren her, den lå jo på andre siden av komma. Det vil si at vi har passert komma. Komma ligger da på en måte her i posisjonssystemet. Og når vi passerer komma, så er det en gammel regel som sier at da skal vi plassere komma. Altså, vi plasserer komma når vi passerer komma. Og dermed så blir komma da plassert i svaret, når vi passerer det i oppgaven. Og så er vi tilbake til korttankegangen. Jeg har nå 2 kort her. Hvis jeg har 2 kort, hvor mange ganger kan jeg da dele likt ut til 3 stykker? Nei, det er jo ingen ganger, så da blir det 0 ganger. Vi kontrollerer tilbake med ganging. 0 ganger 3 er 0. Sammenligner og ser at de to er fortsatt til overs. Og da kommer neste tall ned her, som er 4. Da får vi 24. Og vi spør, hvis jeg har 24 kort, hvor mange kan jeg dele likt ut til 3 stykker da? Jo, det er 8. 8 ganger 3 er 24. Dermed går divisjonen opp, og vi har fått riktig svar. Vi kan godt sammenligne det her med et litt annet stykke som vi bare finner på i farten. Vi kan ta for eksempel 12,4 delt på 3. Så tenker vi på samme måten. Hvis jeg har ett kort, så kan jeg ikke dele ut til 3 stykker likt. Altså må jeg tenke begge disse tallene. Hvis jeg har 12 kort, da kan jeg dele 4 kort ut likt til 3 stykker. Jeg ganger tilbake for å sjekke. 3 ganger 4 er 12. Det ble ingen til overs. Vi trekker ned neste tall. Og som vi ser nå, komma i plassverdisystemet ligger nå her. Vi har altså passert komma, og der har vi plassert komma i svaret. Det betyr, nå går vi videre, hvis jeg nå har 4 kort her, så kan jeg dele ut ett kort likt til 3 stykker, altså av de 4 korta her borte, så kan jeg nå gi ett kort til hver av de 3. Da skriver vi 1 i svaret. 1 ganger 3 er da 3. Og da ser vi at 4 minus 3 er 1 til overs. Og nå får vi en situasjon som er litt spennende, fordi at hvis vi har ett kort, så kan vi ikke gi det ut til 3 stykker. Derfor har vi lov, når vi har plassert komma, å innføre denne her nullen som vi har snakket om. Altså jeg gjør tallmaterialet mitt 10 ganger større, og da betyr det at svarene må komme bak her, for da blir de 10 ganger mindre. Jeg kan ikke plassere nå disse tallene her sammen med denne,
fordi dette er 10-dels plass. Jeg må plassere på 100-dels plass her, fordi at jeg nå har innført denne nullen ekstra. Da ser vi at hvis vi har 10 kort, kan vi dele ut til 3 stykker, og da kan vi dele ut 3 stykker til hver. 3 ganger 3 vi deler tilbake, eller ganger tilbake, er 9, og vi får minus 1, og da ser vi at vi får en ny ener og en ny 10-er. Og dermed kan vi dele ut 3 nye kort, og 3 ganger 3 er 9. Skal vi se, vi flytter litt oppover her. Den nye 3 ganger 3 er også 9, og dermed så får vi en fortsettelse her, og det vil bare fortsette og fortsette og fortsette og fortsette her. Så i dette tilfellet så ville vi stoppe her etter 2 eller 3 desimaler. Det er ingen vits i å ha massevis av 3-tall bakover her. I all evighet, det er liksom ingen vits i. Så da stopper vi etter 2 eller 3 desimaler.